Hei, velkommen til God Drikke. I dag skal vi teste Fanta. Fanta, i sol i steka. I dag er det... Begynner ved marginalen. I dag er det sol og nærmere sommer. Og det er vår. Det er deilig. Vi tenkte vi må ha noe solerikt, siden det er så deilig å sole til. Det er ikke solerikt det her da, det er jo Fanta. En solerikt Fanta. smells like Fanta. Skål. Jeg er klar en skål for denne dagen. Jeg synes egentlig Fanta har en veldig sånn liten og presis smak. Den er god igjen, veldig frisk, veldig en ekte smaken, synes jeg. Jeg synes egentlig solen smaker bedre. Nei, synes ikke jeg. Den smaker så ut av vannet. Ja, den smaker så rammet. Jeg tror faktisk Fanta ble best i test av apelsinbrus, jeg ikke helt sikker. Enten den eller solo. Ja. Smaker nesten samme. Bare nesten. Jeg tror vi tar alle først da. Vi tar zero siden det er kjedelig. Yay! Siden du er et null? Nei da. What? Alle disse årene har du det dere har syntes om meg. Det var jo siste film sammen siden. Oi, oi. Så begynner kokken å sprette. Kokken, hører du det? Kokken? Korken sprette. Skål! Æsj! Du er noen dritt, det er så mange dritt. Det minner meg gammel saft, eller noe? Ja, enig. Æsj! Fikk sånn bilde i hodet, har du sett de der gamle saftmaskinene på sånne kaféer? Som de blander, det er sånn greier ut som blander saft da. Ja, litt sånn slørsaktig, liksom. Ja, bare det er saft. Åja, ok. Jeg tror ikke jeg smakte saft da før, men jeg tror jeg kan tenke meg at den smaker. Æsj! Den har stått hele dagen i den der boksen. I solsteik. På en gammel kafé, liksom. Det var ikke noe god i det hele tatt. Nei, sånn. Og så har det kommet en ny igjen. Hva er det nå? Special Edition Pineapple Citrus. Ananas og citrus. Det ser godt da. Ja. Det ser som sitron, men... Det er ikke sånn godt da. Citrus. Citrus og alle sier citrus og banan, men det er jo... Bananbrus. Hadde det vært noe godt da? Ja. Hvis dere brusprodusenter ser på deg, lag en bananbrus. Jeg synes det kunne vært mer pasjonsfrukt. Pasjonsfrukt? Vannmelon kunne det vært. Det er mye. Jeg tror du sier vannblem, ja. Skål. Æsj. Rotten frukt. Det er sukkerfri, eller? Uskildsats for serveringsmidler. Ja, du er sukker i det. Sukker, ja. Det er det. Ja, æsj. Det smaker en rotten frukt, sånn der. Liksom, man skal kalle det sånn der, når du plukker et eple av tre, liksom, sånn der. Det smakte litt sånn der saft, ja, sånn tropisk saft eller noe. Ja, men den smaken, sånn der, av når du, for eksempel, når du plukker et eple av tre, da, sånn der, når du biter et grønt eple, så smaker den der, ikke sånn ekket sånn frukt. Jeg synes ikke helt det, men... Nei, men jeg synes det smaker rotten frukt. Exotic. Let's get exotic. Thank you, mister. Mister. Hvis ikke jeg husker feil, så er det gullerotsaft i den brusen her. Den er veldig god, da. Jeg skal se. Gullerotsaft. Sin personsfrukt fersken, citrus ekstrakt. Gullerot, ja. Svart surebær, hylleblomst, sitron, saflor. Ja, det er gullerotsaften. Ok. Men det er faktisk, jeg synes det er det beste. Ja, men, ja. Men, jeg synes den smakte litt annerledes før. Det er enig. Det har blitt mer syrlig nå. Jeg synes den måtte bli mer saftaktig. Det er som om det blir mer syrlig. Ja. Og så smaker det mer sånn, du kjenner ikke den der kullsyresmaken, den der saftkonsistensen, liksom. Er ikke enig? Den er ikke så syrlig på tunga, liksom. Nei, ikke det. Skal vi ta ternekast? Jeg skal ta blomster til blanding. Ternekast. Skal vi se hvor er originalen da? Er det? 4. 4 på deg. 4 på meg. Jeg tar 5.
Ja, det første gang. Og på sukkerfri stivsegval? En. Det var dritt. Da sier jeg... To da, for du litt snill. For å være litt snill. Og så... Den... Vi skal kanskje si en på. Ja, en. Da deler vi den ene. Vi deler en her på den. Da blir det, halv da, jo. Og den? Den synes jeg har vært en... Ja, jeg henger litt over 4-5, men... Vippet på 4. Enig. Da det blandings. Da det blandings, folkens. Nå har vi gått opp og blandet vann, bare kom til oss. Det mye som har vært, det ganske smått, da. Og så har det. Du tok jeg den oppi, eller? Jeg husker ikke. Jeg, ja, du gjorde det, og så tok jeg, oppi den her. Ja. Og så er det... Vanlig. Ja. Vanlig fart, da. Det er vanlig fart, da. Jeg fant det! Jeg fant det! Jeg fant det! Det er dårlig vits, jeg beklager. Dette er ikke vår seriøse siding. Det er helt sant. Åh, jeg spott. Stian, får du klippe ut en ting etterpå? Hva da? Hæ? Feiste? Jeg feist forrige gang, så jeg gadd ikke å klippe det ut. Skal man? Blir vi fulle av dere her, eller? Ikke bare fulle av. Merkelig. Nå er blanding av mange smaker. Oi. Oi. Nei, da har vi barnslig. For dere som ikke vet det, så er det også 4. mai da, som også er Stavelsdager. Jeg gjerne kaller dere det. Jævla nerd, altså. Så jeg sier May the 4th be with you. Nerd. Så ses vi neste gang. Ha det. Ha det. Du har hørt det.